Petter, vi ikke helt ferdig med Functional Trainer, for det jo en maskin, hva du sa, 100 og et eller annet du hadde kommet fram til. Ja, 185 da, som det ligger videoer ute av, som folk kan se og gjennomføre. Så det ganske mange. 185 øvelser, og Petter, forrige gang så snakket vi om rehab og rotasjon. Der hadde du mye å komme med, men du også opptatt av eksplosivitet selvfølgelig. Du jo tidligere hockeyspiller, og hva har du hoppet i stille lengde? Det vel 3.14 som rekorden da, etter jeg reivet meg deler av hamstringen, så det jeg fornøyd med. Ja, og hvordan ville du trent nå hvis du skulle bygge videre på eksplosiviteten din og stille lengde? Kan du ta de første øvelsene først, for du har en del øvelser å komme med? Ja, det klart, man kan jo gjøre alt mulig rart her. Man kan trene eksplosivt med overkroppen, og man kan trene eksplosivt med beina. Og da det naturligvis hopp som er greia her. Spenst er jo tingen. Spenst er tingen. Man må ikke alltid ha 100 kilo på ryggen når man skal gjøre noe. Her kan man stille kraften etter hva slags nivå og hva slags økt man ønsker. Man kan ha maksløft. Kan du bare først begynne med å si at du har ikke på deg skuddsikker vest? Det har jeg ikke. Det ser gjerne sånn ut, men nei, det er en veldig grei vest som har mange tilkoblingsmuligheter som du kan koble skjevt for å få ubalanse i det du gjør, og koble på til for eksempel stille lengde som jeg skal vise etterpå. Da. Så her er det mange muligheter. Man kan ha maks løft. Full power. Kompisen kan stå og se på hva man klarer å prestere, og man kan også gå ned til eksplosive korte hopp. Da. Hvor man kan monitorere for hver gang hva slags nivå man ligger på. Ja, monitoreringen foregår jo da her, ikke sant? På skjermen her. Foregår på skjermen bak. Power og alt mulig rart. Motstand og så videre. Og hadde jeg stått her alene og ville hatt den økta her, så hadde jeg selvfølgelig stått andre veien. Så kan jeg jo se selv hva slags nivå jeg ligger på da. Men stille lengda, eksplosivitet. Du sa du hadde hoppet 3.14, og det er en ganske eksplosiv øvelse. Ja, og da tenker jeg gjerne at når du skal trene spesifikt mot noe sånt nå, så er gull verdt å ha motstand på det. På den functional traineren her så har du 3 meter lengde på kabelen. Så hvis du klarer å hoppe over 3 meter med mye motstand, da er du gæren. Så ja, eller har trent veldig mye da. En måte å gjøre det på er bare å få hekta den på. Skal du ha den midten, eller? Ta den på midten. Ja, da blir det grei motstand. Festa. Så kan man rett og slett hoppe med motstand. Skal ikke jeg hoppe så langt her, men det er bra det, Petter. Bra det, altså. Ja. Jeg ser at du har hoppet langt. Jeg har hoppet maks her nå, så jeg hoppet rett inn i kamera. Så. Ja, bra, Petter. Veldig bra, altså. Med å nå, hvordan er motstanden da? Motstanden er ganske lite nå. Her kan man fyre den opp, ja. Så det blir skikkelig tungt. Hva er det meste du har hoppet på? Jeg tror jeg har hatt noen treningsøkter her på 10 eller 12. Og da, for du vil jo naturligvis ha en del lengde på det. Så du kommer langt med motstand nå, men du kommer gjerne til et sånt nivå som gjør at du videreutvikler. Da. Når du tar av vesten, når du gjør dette uten motstand, så vil det naturligvis føles enklere. Og man får gjerne pushe seg enda mer enn man gjør uten motstand nå. Da. Men Petter, du er tidligere landslagsutøver i ishockey. Og hvor mye trente dere spenst? Nei, det er klart det er en del spenst i ishockey. Hekker og eksplosivitet og sprinter og den biten der. Så vi har jo hatt stille lengde som en test. Vi har jo hatt trykkplate spenst opp som en test på Ironman. Så det er klart det er viktig å være eksplosiv. Det er viktig å ha raske muskelfiber og kunne flytte seg kjapt. Ironman, da refererer du til Ironman-testen, som er en sånn legendarisk test i ishockey-miljøet, ikke sant? Den har vært i alle året. Mm. Og den har du vunnet? Den har jeg vunnet mange ganger, så det var kanskje og mange som mente jeg fokuserte mye på det, men det har jeg ikke gjort. Jeg har fokusert på allsidig trening, holdt på med mye forskjellig, og har nytt godt av det, da. Og kunne prestere bra og høyt resultatmessig på alt, og ikke bare en eller to eller tre ting. Da. Få et hopp av, Petter. Kom igjen da. Kjør på. Gønne på 12 da. Gønn på. Gi oss power. Uten at du må ryke noe da. Der ja, bra, Petter! Det var tungt. Så her er det mye dere kan gjøre med Functional Trainer.